Han har vært vår eneste troverdige Nobelpriskandidat i etterkrigstiden. Han kunne godt ha fått den prisen uten at det hadde vært påfallende. Han er større enn mange av de som har fått den, og har noe sånn stort over seg. Da dels så har han da alle sjangrene, men han skriver romaner, noveller, dramatikk og lyrikk, og litt artikler har det jo blitt med årenes løp også. Så han var en allrounder.